Du skal nå få være med på et familiemøte tatt opp på Fangekassa Bibelcamping under Barn, unge og familieuka. Taler, det er da Inger Melbø Strangstad. Vi får også høre sang av Hilde Strangstad, Ingvild Våger og Elinor Harnes. Møteledelsen, den er ved Terje Harnes. Mathilde synger en sang som heter Heart Worship av Matt Redman. When the music fades and all is stripped away, and I simply come, longing just to bring something that of worth that will bless your heart. I'll bring you more than a song, for a song in itself, it's not what you have required. You search much deeper within to the way things appear. You're looking into my heart. I'm coming back to the heart of worship when it's all about you. It
it's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the thing I've made it. When it's all about you, all about you, Jesus. King of endless worth, no one could express how much you deserve. Though I'm weak and poor, all I have in yours, every single breath, I'll bring you more than a song, for a song in itself is not what you have required. You search much deeper within to the way things appear. You're looking into my heart. I'm coming back to the heart of worship. It's all about you. It's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the thing I've made it. When it's all about you, it's all about you, Jesus. Tusen takk, Mathilde. Takk for et kjempeflott sang og et flott vitnesbyrd. Det handler om Jesus og hjerteforholdet vårt til Jesus. Og det har vi fått lov å ha vært her nå denne uka her også. Og hjertelig velkommen til alle sammen her på Fangekassa nå den søndagen her. Mange av dere skal reise i dag, det vet jeg. Og mange av dere kommer nå. Mange skal være fortsatt. Og det har vært veldig flott å være på Fangekassa. Og mange skal være videre. Det er en som har vært sammen med oss flere dager, egentlig. Og han er bare en liten tur innom her, og så stikker han av igjen. Noen som vet hvem det er? Vet du det? Det er Linkus, ja. Men spørsmålet om, tror du Linkus har dratt, eller? Jeg vet faktisk ikke. Skal vi rope på han og høre om han er enda, eller om han har dratt? Skal vi prøve det? 1, 2, 3. Nei. Vi spør om vi må rope litt høyere. Vi må ta skikkelig tid nå. 1, 2, 3. Nei, han er visst ikke her. En her? Ja. Linkus kan ikke gjemme seg. Han er såpass... Der er han, ja. Hei, Linkus! Du er her enda, ja. Ja, det var jo utrolig bra. Nå kommer han. Han kommer i full fart. Se. Nå kommer han, vet du. Er noen som har lyst til å hjelpe til å trekke vinneren fra skattkista? Du i rød Liverpool-drakt. Kjempebra. Nå kommer han i full fart. Han har en Linkus med sin. Han har noen i lomma si. Men vi må vite hvem du er først. Hva heter du? Matteus. Hei, Matteus. Han i tru Linkus har gjemt noe opp i lomma si. Har du noe viktig du vil si, Linkus? Ja, se. Han har med seg et eller annet. En superblink. Superblink står det her. Har du noen som har hørt om det? Ja, kjempebra. Vil du at vi skal se på den? Vi skal se på filmen? Yes! Ja, da må vi springe ned med henne. Ok.
Og jeg skulle vise oss da, Linkus, kjem på veggen filmen. Spennende. Kjør. Oi, det var kul lyd. Jeg tror vi må få med oss bilder også. Spennende. Er det bra, Linkus, tror du? Tommel opp. Skal vi trekke mens da? Vinneren her. Oi, nå kommer jeg. Det er godt å vite at det finnes en trygg nettside for barn. Jeg er mor til tre, og har erfart at barn har stort utbytte av å klikke seg inn på superblink.no. Som fadder har jeg et viktig ansvar overfor fadderbarnet mitt. Jeg skal be for ham og lære ham mer om Bibelen. Det er ikke alltid enkelt å være til stede. Derfor har jeg gitt ham Superblink som faddergave. På den måten får han budskap om Jesus rett hjem, både i postkassa og på nettet. Jeg forstår meg ikke på alt det her, men jeg synes det var artig å rekne fiska som Peter fikk i garnet. Jeg vokste selv opp med blåveisen, og det er veldig artig å se at bladet lever videre gjennom Superblink, som mine barnebarn. Yes! Jeg fikk Superblink! Det er en fantastisk ressurs å bruke på møter og samlinger for barn. Innholdet har stor læringsverdi. Det er fresht, det er up to date, og det er veldig aktuelt. Barna forstår innholdet, og i tillegg så synes de det er veldig gøy. Inkludert meg. Tenk på fremtiden. Hva vil du at ungene dine og barnebarna dine skal ha i ryggsekken sin? Er det mange av dere som har Superblink hjemme? Ja, det var kjempemange. Og vet dere, for dere som ikke har det, så er det et kjempetilbud resten av året. Kun 100 kroner. Resten av året, og da får du Superblink. Det er knallbra. Ordne det bak her. Men vi må trekke en vinner. Og i dag er det en ekstra flott premie. For i dag er det både CD og Bibel her, vet du. Og så en selvsagt Superblink her. Nå må du hjelpe meg å trekke her da. Mari Sofie står der. Det er mamma som hjelper til å skrive her. Er det du, ja? Er du Mari Sofie? Da må du komme hit, for du har vunnet. Var ikke det bra? Linkus, du må nesten dele premien din, du. Så det blir ordentlig her. Gratulerer så mye. Takk, Linkus. Men du, Inger, du har hørt om Superblink. Har Superblink, vet du. Det er noe greie det, ja. Ja, vet du, det er skikkelig artig å drive med det. Og så du driver og reiser litt rundt og taler og sånn, gjør du ikke det? Ja. Barneklubber og sånn. Tenk som driver med leir og barneklubber. Superblink er kjempelurt å kunne ha med å bruke der. Masse ressurser. Og så er det artig for oss store også. Ja, det er veldig artig for oss store også. Inger har vært med oss hele uka. Det har vært en fryd å høre, Inger. I tillegg har du klart å holdt oss som er små, slik at vi har kunnet fått noe bra for Jesus. Men vi voksne også har faktisk fått veldig mye fint i det du har formidlet til oss, Inger. Så hjertelig tusen takk. Nå skal vi be for Inger, og be for det hun skal fortelle til oss. Så skal vi få snakke til oss. Kjære Jesus, takk for at du er på fangekassa. Takk for at du vil snakke til hjertet vårt. Og takk for at du har fått lov å bruke Inger til å snakke til oss. Nå ber jeg meg at du må velsigne henne fremdeles, slik at hun kan få snakke dine ord inn til oss. Amen. Takk skal du ha. Noen har vært der hele uka, og noen har kommet nå, og noen sitter kanskje og ser oss på TV. Men det jeg har pratet om hele uka, det er faktisk elsk din mann og stopp hans hoser, så skal du vandre på røde roser.
Og så har jeg ikke pratet så veldig mye om å elske mannen sin, selv om jeg har vært veldig heldig med mann. Jeg har heller ikke pratet så veldig mye om å stoppe hoser. Det betyr rett og slett å tette av tølene på sokken. Men jeg har pratet mye om å vandre på røde roser. For roser er fantastisk flotte og nydelige og lukter godt. Og så stikker de så veldig og gjør så vondt. Og så er livet sånn. En blanding av det som er kjempefint og godt og flott. Og så har vi noen vonde og vanskelige dager innimellom. Så sånn er livet. Og sånn er livet mitt. Og så har vi sett det at i Bibelen så står det masse eksempler på andre personer som også vandrer på røde roser. Har gode dager og vanskelige dager. Og så ønsker vi jo kanskje at vi helst skal ha rosa. Sånne rosedager. Det er kanskje det vi har mest lyst på. Og så glemmer vi kanskje at på de dagene som er sånne tornedager, som er vonde og vanskelige, så kan det føre til noe bra. Og så kan vi lære noe av det. Og Gud, han har sagt det, at det gir deg skatter som er skjult i mørket. Og da må vi inn i mørket for å finne de skattene. Og i dag så skal vi høre en fortelling som starter med at det er vondt og vanskelig. Og så blir det litt bedre etter hvert. Jeg vet ikke om dere som har vært her, eller vi kan huske at tidligere i Vikoa så pratet jeg om Stefanus. Han som var fylt av ånden, og som gjorde masse godt for Gud. Og så var det noen som tok steiner på han. Så kastet de steinene så hardt de kunne på han. Og så døde han av de steinene. Men så var Jesus der. Når Stefanus døde, så han Jesus. Jesus stod klar til å ta imot den. Dagens historie begynner egentlig der. For nå skal dere høre hva som skjedde etter, akkurat samme dagen faktisk. Hør her nå fra Apostlenes gjerninger 8. Samme dag brøt det løs en kraftig forfølgelse mot menigheten i Jerusalem. Alle, unntatt apostlene, ble spredt omkring Judea og Samaria, og noen fromme menn begravde Stefanus og holdt en stor dødsklage over ham. Men Saulus for hardt fram mot menighetene. Han trengte seg inn i hjemmene og slepte ut både menn og kvinner og fikk dem kastet i fengsel. Oi, det var litt av en forfølgelse. Tenkte at de bare gikk inn i heimene, drog med seg både damer og menn ut, sette dem i fengsel. Og alle i menigheten, bortsett fra apostlene, de måtte bare komme seg bort. Og da lurer jeg på, hva skal vi gjort da? Tenk hvis menigheten, hvis du går i en menighet hjemme, tenk hvis hele den menigheten ble spredt. Hva skulle du ikke gjort da? Og det var ikke så veldig få i den menigheten. Husker ikke første pinsedag, da disiplene satt redde. Og så hørte de liksom som en vind som suste. Og så de plutselig ildflammer på huggene til hverandre. Og så fikk de den hellige ånd. Og så var de ikke redde lenger, så gikk de ut og begynte å snakke om Jesus. Og så står det at 3000 begynte å tro på Jesus den dagen. Det var ikke alle dem som hørte til i Jerusalem, men det var veldig mange. Den menigheten i Jerusalem, og nå blir de spredt rundt omkring. Og jeg vet ikke hva jeg hadde gjort hvis jeg måtte bli spredt rundt omkring, men hør hva de her gjorde. Må ikke høre. De som var spredt omkring, dro rundt og forkynte ordet. Hva er det å forkynne ordet? Jo, ordet det er et annet ord for Jesus det. Så de som ble spredt rundt omkring, de gikk rundt og pratet om Jesus. Kjenner ikke Jesus? Har du ikke hørt om Jesus? Sånn gikk de dit som de kom. Og vet du, det stemmer helt med det Jesus ville. For Jesus, han ga dem oppdrag. Dere skal være mine vitner, altså dere skal fortelle om meg i Jerusalem og Judea, i Samaria og like til jordens ender. Begynn her og gå videre ut. Og det var det som skjedde nå.
De som ønsket at kristendommen bare skulle dø hen, at det ikke skulle bli noe mer ut av det, de tenkte, vi prøver å få spredt dem. Ja, da blir det slutt på den Jesus-greia. Tvert om. Når de fikk spredt de kristne, så ble det jo mange rundt omkring som begynte å tro på Jesus, som fikk høre om Jesus. Så det som var veldig vondt, egentlig, det førte noe bra med seg. Mennesker begynte å tro. Og enkeltpersoner ble kristne ved at enkeltpersoner fortalte. Men nå trenger jeg litt hjelp her. Er det noen som vil hjelpe meg? Vil du, Ingvild? Skal vi se. Da må du komme opp hit. For du skjønner det at jeg sa jo at Stefanus han var diakon i menigheten. Og da han ble valgt til diakon, så plukket de ut noen flere. Hvis du kommer bort hit, så ser du dem enda bedre. Opp med armene, og så snurrer vi rundt. Kan du snurre rundt? Hei, andre veien. Opp med armen. Sånn. Så snurrer du. Der. Nå begynner du å bli påkledd. Og en av dem som ble plukket ut sammen med Stefanus, det var Philip. Hei, Philip. Og Philip, han var en av dem som bare måtte komme seg bort fra Jerusalem før de tok henne og sette henne i fengsel. Og han dro til Samaria. Det tror jeg ligger der borte. Da går vi bort dit. Og når Philip kom til Samaria, så fortalte han om Jesus. Og det står at mange begynte å tro på Jesus på grunn av det Philip fortalte. Og det skjedde under der han var, og mye spesielt. Og faktisk så skjedde det så mye i Samaria, det var så mange som ble kristne, at ryktet gikk helt til Jerusalem. Så Peter og Johannes, de måtte komme ned dit, hit dem også, og være med å hjelpe Philip med alle som ville bli kristne. Tenk på det, ja. Evangeliet var i ferd med å spre seg. Men så vet vi ikke om Philip fortsatt var i Samaria, eller om han hadde vært med Peter og Johannes tilbake til Jerusalem. Men en dag så får han en merkelig beskjed av en engel. Det er en engel som sier at du skal dra mot Gaza på den øde strekningen der. Det var jo litt rart. For hvis du, Philip, var i Samaria, da hadde du vært veldig travelt med alle de nye kristne her. Og hvis du hadde vært med tilbake til Jerusalem sammen med Peter og Johannes, så hadde du sikkert veldig travelt der også. Være diakon i menigheten, og du skulle dele ut brød til alle de fattige enkene. Sikkert masse. Så du hadde jo egentlig en veldig viktig jobb. Mye viktige oppgaver. Og så får du beskjed om at du skal dra på en øde strekning. Jeg skjønner ikke helt den der, altså. Vet du, det med Gud, jeg skjønner ikke helt planene hans støtt. Selv så driver barnelag hjemme for noen år siden, så det var jeg helt alene på det barnelaget. Nå er vi heldigvis to. Men jeg var alene som leder, og det var mange unger der, og det gikk ikke. Jeg har ikke mer enn to armer, og man skulle jo vært en blekksprut. Og jeg spurte flere, kan du være med som leder i barnelaget? Kan du være med som leder i barnelaget? Og plutselig en dag så var jeg som sa ja. Yes. Og jeg var så glad. Og jeg takket Gud. Men hun hadde en litt stor mage. Så hun sa at jeg kan bli med fram til fødselen. Så fram til babyen blir født, kan jeg bli med som leder. Og da drev jeg og tenkte til Hermin da. Yes, det blir jo alle møtene i høst, det. Bortsett fra det siste. Og juleavslutningen skal jeg klare, så det går bra. Jeg vet ikke hva som skjedde. Den babyen. Den ble født alt for tidlig. Lenge før den skulle. Jeg tror jeg var med på to møter, jeg. Jeg skjønte det ikke. Gud kan jo på en måte bestemme når den der babyen skulle bli født. Kunne ikke sørge for at den ble født litt for sent? Det er ikke alltid jeg skjønner hva som skjer. Og ting... Gud har en plan som ikke vi ser. Det er ikke alltid enkelt å forstå. Og nå hadde jo Philip fått beskjed om at han skulle dra bort fra det arbeidet han sto i, til en
øde strekning. Ja, her synes jeg det ser ganske øde ut, så da kan du få stå her litt, du. Og jeg må hjelpe av en til, jeg. Her er en til som, ja, du i grønn t-skjorte der. For når Philip var på vei på den øde strekningen, så var det litt andre også som var på vei på den samme plassen. Opp med vannet. Og snur rundt. Det var en runde for mye. Der, takk Gud. Du en etiopisk hoffmann. Og nå skal du få lov til å sette deg her. Han jobber faktisk for dronninga i Etiopia. Du er ganske rik, fordi at du er ute og kjører med en vogn. Det er en fin vogn, det her. De hadde ikke sånne blankpolerte Audi, mørke, svarte regjeringsbiler. Så det var en orkestervogn du hadde. Kanskje var med noen tjenere. Og så hadde du vært i Jerusalem. Du hadde vært i Jerusalem for å tilbe den guden som de tilber der. Kjente ikke så veldig godt. Og nå var du på vei hjem. Og så er det ikke sånn at du sitter og ser på utsikten. Oi, der var det fint, og nei, der var det fint. Nei, du er opptatt med å lese. Han leser i noen har fått tak i der i Jerusalem. Og så er det ikke sånn at han leser sånn stille for seg selv. Neida, han leser høyt. Han sitter i den vogna si og leser fra Bibelen faktisk. Og han leser høyt. For det hadde han lært. Det sømmer seg ikke, sa de lederne i tempelet, å lese, eller mumle, eller lese av Guds ord stille. Det skulle leses høyt. Jeg tenkte, hvordan var det? Hvis vi tok på oss Bibelen, inn på bussen eller tog eller flyet, sånn, og så begynte vi å lese høyt. Kan det være noen spennende samtaler ut av det? Det ble hvertfall noen spennende samtaler ut av det her. Fordi at Herrens engel sa til Philip, gå bort til den vogna der, hold deg tett inntil. Og dermed så hørte han hva han las. Og han las, lik en sau som føres bort for å slaktes, lik et lam som tier når det klippes, åpnet han ikke sin munn. Det er fra Jesaja. Forstår du det du leser? Sier Philip. Nei, hvordan skal jeg forstå når ingen forklarer det for meg? Sa den etiopiske hoffmann. Og så sa han, sett deg opp i vogna hos meg. Og sitt der. Så kan du forklare det for meg. Der satt det en som lurte veldig på det med Jesus. Og så satt det en som kunne litt om Jesus og hadde lyst til å fortelle. Så står det egentlig ikke hva de pratet om. Men jeg tror det at de pratet om akkurat det samme som vi har pratet om den viken var her. Dere som var på møte i går, så pratet vi om noe som Peter sa, en bekjennelse. Husker dere hva Peter sa om hvem Jesus er? Husker du det? Du er Messias, Guds sønn. Du er Messias, den levende Guds sønn. Det sa han veldig, veldig bra. Jeg regner med at ikke andre har husket det. Noen nikker, og noen gjør ikke noe. Hvis du nå finner den fila som det står minneord hele uka på, der kom det opp, vet du. Du er Messias, den levende Guds sønn. Det tror jeg han fortalte om. Og videre så tror jeg han fortalte om, hvis du nå tar et tak lenger ned der, at Jesus har sagt at jeg er oppstandelsen og livet. Den som tror på meg skal leve om han enn dør. Det pratet vi om når vi pratet om Lazarus og vårt levende igjen. Jesus er oppstandelsen og livet. Han rår over liv og død. Og videre så tror hun pratet om at alle som tok imot ham, dem gav han rett til å bli Guds barn. De som tror på hans navn. Alle! Til og med om du bor i Etiopia, og en etiopisk hoffmann, så er du med i den der alle de som tok imot ham. Det gjelder ikke bare jøder eller bare nordmenn. Det gjelder alle.
Og videre så tror hun prater om at enten, husker jeg der, enten vi da lever eller dør, hører vi Herren til. Og det er det som er det viktige. Det er mye, mye viktigere å vite det at vi hører Jesus til og er hans. Uansett om det er en flott rosedag eller om det er en tornedag. Jeg vil heller tilhøre Jesus på en sånn tornedag enn ikke ha med Jesus på en rosedag. Og hva mener Gud om deg? Husker ikke det? At du er dyrebar i mine øyne. Da har vi liksom godt vare på det. Dette er viktig. Du er aktet høyt. Og du er elsket av meg. Skal vi ta den sammen en gang til? For det er så viktig. Når du ser deg i speil i morgen tidlig, så kan du si det her til deg selv. At Gud har sagt at du er dyrebar i mine øyne. Aktet høyt og elsket av meg. Og alt det tror jeg faktisk Philip fortalte om til den etiopiske hoffmann. Og så drev de på bortover der da. Og prata og prata. Men plutselig, vet du, så kom de forbi en plass som det var vatten. Må bare lage litt sånn vatten her. Og da har han her hørt så mye at han spør, finnes det noe hinder for at jeg kan bli døpt? Nei. Ikke hvis du tror på Jesus og tror at han er Messias, den levende Guds sønn. Det tror jeg, sier Hoffmann. Så stopper hun vogna, så går begge to ut. Så vasser de ut i det vattnet her. De kommer ut i den lille sjøen. Jeg tror ikke man drukner så fort akkurat her. Og så blir den etiopiske hoffmannen døpt. Tenk, den dagen så ble det en kristen etioper. Og leser vi kirkehistorie, så leser vi at i Etiopia har det vært en kristen kirke lenge. Kanskje på grunn av den etiopiske hoffmannen som hadde en prat med Philip. Vet du, når dere reiser hjem, kanskje noen spør, hva du har gjort i sommer da? Si at jeg har vært på bibelcamping. Kanskje, jeg er på bibelcamping. Er det noe kult da? Da kan du fortelle om bading, du kan fortelle om grilling, du kan fortelle om alt morsomt og gøy vi har gjort. Men våg å si noe, så hørte vi om Jesus. Og vi hørte at jeg er dyrebar i hans øyne, og at Gud akter meg høyt og elsker meg, og at alle som tar imot Jesus skal få bli Guds barn. Fortell om det også. Husker jeg Hege sto her for noen dager siden og fortalte at hun vokste ikke opp i en heim der hun pratet mye om Jesus, men hun hadde noen venner som gjorde det. Og derfor bestemte hun seg for å være en kristen. Kanskje er det noen av dine venner som finner ut at jeg har lyst til å lære mer om Jesus. Fordi at du forteller om henne. Fordi at du inviterer henne med på leir. For at du sier, har du lyst til å se på Superblink sammen med meg? Da kan du være en sånn mini-utgave av Philip som forteller dem om Jesus. Hvordan gikk det videre med Philip? Vet du, det er egentlig litt rart. Fordi at da han var ferdig med å døpe og skulle stige opp av vannet, så var plutselig Philip borte. Rykket bort av ånden. Da kan du få gå litt bort litt. Men det tenkte faktisk ikke den etiopiske hoffmannen så veldig mye over. Det virker ikke som hun synes det var rart i det hele tatt at plutselig så var Philip borte. Han gikk oppåt i vogna si og reiste glad videre. Og hva skjedde videre med Philip? Jo da, vi kan lese om at han dukket opp i en by som heter Ashdod.
Og videre så står det at i alle byer som han kom, så fortalte han om Jesus. Så forkynte han evangeliet. Og senere så ble han boende i Caesarea sammen med familien sin. Og han hadde i hvert fall 4 døtre som var med i menigheten. Og så tror vi kanskje at heimen til Philip ble et samlingssted for de kristne. I hvert fall så var det en plass der sånne omreisende forkynnere, emissærer og predikanter og sånn kunne overnatte. Og barna til Philip ville også tro og være med i menigheten. Tusen takk for hjelpen både til Philip og den etiopiske hoffmann. Da skal dere få lov til å gå ned og sette dere. De kan godt få en klapp altså, for det å være med her oppe. Det er ikke bare bare. Mange mennesker tror at det å være kristen, det kan være litt kjedelig. Hvis vi hadde spurt Philip, så tror han hadde sagt at nei, det er det i hvert fall ikke. Hør her da. Livet hans, flukt fra forfølgelse. Han møtte en trollmann. Det kan de klese om selv. Han var med på å drive ut onde ånder. Han helbreda lamme og krøplinger, står det. Han treffet på en rik hoffmann fra Etiopia, som ble kristen. Han brukte hverken tog eller bil eller buss når han skulle forflytte seg støtt. Noen ganger ble han bare rykket opp av ånden og plassert et annet sted. I hvert fall ikke noe kjedelig liv. Hvis du vil følge Jesus, så blir livet ditt spennende. Jeg kan ikke love at det blir bare lett. Men Jesus vil være sammen med deg. Og så vet vi aldri hva Jesus planlegger. Og hvilken plan han har for ditt liv og for mitt liv. Og det å tro på Jesus er ikke noe sånn forsikring mot vonde og vanskelige opplevelser. Rosa har torner. Og noen ganger så kjenner vi dem godt. Men det jeg vil jeg skal huske, det at Jesus er der sammen med deg. Han lar deg aldri være alene i det som er vondt. Det begynte med at alle de kristne ble spredt. Nå er vi samlet her. Og jeg håper at dere den uka her, dere som har vært her mange dager nå, har brukt ørene deres. Det store øret som jeg har vist fram en dag før her, for at dere skal huske det, Jesus, eller det som Gud sa om Jesus. Hør ham. Det har vi gjort sammen på bibeltimen den uka her. Vi har hørt det Jesus vil si oss. Og nå blir vi snart spredt. Jeg skal reise i dag, jeg reiser nordover. Noen reiser kanskje sørover, og noen skal østover, og noen skal vestover. Så blir vi som er samlet her spredt utover. Og så kan vi være med dit som vi kommer, og forkynne ordet, altså fortelle om Jesus. Og så tenkte jeg at ja, men jeg vet jo ikke hva jeg skal si. Philip var ikke forkynner. Philip var diakon. Det betyr en som skal hjelpe sånn med praktiske oppgaver i menigheten. Men Gud brukte han sånn at andre mennesker ble kristne. Vet du, jeg hadde en prat med en gutt som har vært med på fangekassa hele uka. Han reiste i går. En 11 år gammel gutt, og så kom han og sa han, jeg har tenkt på noe, jeg, Inger. Han hadde tenkt på en mikrofon. En som heter Øyvind, som har vært på fangekassa her, så sa han det, at det er akkurat som om Jesus er en mikrofon. Og så er vi mennesker høyttalere, som må spre det videre utover, og så på en måte må si ut det Jesus sier. Det synes jeg var et litt fint bilde, som den 11 år gamle gutten lærte meg. At vi kan få reise hjem og til å være høyttalere for Jesus
der som vi kommer. Og kanskje får noen lyst til å begynne å tro fordi du forteller om det. Og så er det, det er ikke så ofte at det går så fort som det gikk her, men etiopisk hoffmann, han bestemte seg kjemperaskt. Noen ganger tar det lang tid, og vi må være tålmodige. Men vi kan be for vennene våre. Og vi kan snakke med dem og gjøre dem nysgjerrige på kristen tro. Så kanskje de en dag vil tro sammen med deg. Og det er det som er Gud sitt ønske. Hvis vi nå får opp på skjermen dagens minneord. Det er det som er Guds overordnede plan. Han, altså Jesus, som vil at alle mennesker skal bli frelst og lære sannheten å kjenne. Vi kan, når vi skal huske det, skal vi si Jesus vil at alle mennesker skal bli frelst og lære sannheten å kjenne. Kan dere si det sammen med meg, såpass høyt at jeg hører det? 1, 2, 3. Jesus vil at alle mennesker skal bli frelst og lære sannheten å kjenne. Det kan vi få bidra med, uansett om vi er liten eller stor. Uansett om vi tenker at dette kan jeg si noe om, eller dette kan jeg ikke si noe om. Og så har han lovet. Jesus har lovet å være med hver eneste dag. Husk det når det greier seg om at om det blir rosedager eller om det blir tornedager, det er ikke det viktige. Det som er viktig, det er at Jesus er med. Det må jeg ta med deg hjemme at ifra den vik og vei. Da skal vi synge en sang som heter Jesus spør om du er tøff nok, og da har jeg fått så fin hjelp fra noen unger her som skal vise oss bevegelsene. Så alle som har lyst på mamma på bevegelsene kan få lov til å komme. Jesus spør om du er tøff nok til å vise hvem du hører til. Spør deg nå, er du tøff nok til å møte mobberne med et smil? Nå er det tid til å heise rent flagg. Ikke i morgen, gjør det i dag. Hvis du er tøff nok til å vise hvem du hører til. På skolen er det ikke alltid like lett. Du risikerer å bli mobbet rett og slett. Hvis du vil fortelle de andre hvem Jesus er, så er det ikke sikkert at du blir så populær. Jesus spør om du er tøff nok til å vise hvem du hører til. Spør deg nå, er du tøff nok til å møte mobberne med et smil? Nå er det tid til å heise rent flagg. Ikke i morgen, gjør det i dag. Hvis du er tøff nok til å vise hvem du hører til. Husk at du har en real venn som hjelper deg. Han stiller opp når allting skjærer seg. Så derfor er det sterkt av deg å være stø og stille opp for Jesus, selv om folk syns du er sprø. Jesus spør om du er tøff nok til å vise hvem du hører til. Spør deg nå, er du tøff nok til å møte mobberne med et smil? Nå er det tid til å heise rent flagg. Ikke i morgen, gjør det i dag. Hvis du er tøff nok til å vise hvem du hører til. Tøff nok til å vise hvem du hører. Tøff nok til å vise hvem du hører til.
Jesus Gud og Gud. Gud skapte meg av vann og jord. Han min Herre, han stor. Jesus Gud og Gud. Du den største Gud. Du den største Gud. Om jeg liten, du den største. Du den største Gud. Du tillet jorda i din hand. Det klarer ikke jeg. Du fylte jorda som var tom. Hengte den i et verdensrom. Det klarer ikke jeg. Du den største Gud. Du den største Gud. Om jeg liten, du den største. Du den største Gud. Jeg et lite menneske. Jesus blitt min Gud. Han liten jeg stor. Ditt min store bror. Jesus blitt min Gud. Du den største Gud. Du den største Gud. Om jeg liten, du den største. Du den største. Takk til Hilde, Elinor og Ingvild. Kjempeflott å høre dere. Det ikke flott å få avslutte den samlingen her med å synge «Du den største Gud». Utrolig flott. Takk skal dere ha. Familien Eriksen har vært sammen med oss denne uka her. Det har vært en fryd. Det har vært velsignelse. Hjertelig tusen takk. Takk også til alle andre som har vært. Gi en applaus, ja. Løst også samtidig selvsagt å takke familien Heiers og Myhre, som har vært sammen med oss denne uka her. Og så er det alltid en gjeng bakom her av usynlige folk som er veldig vanskelig å legge merke til, som gjør en kjempejobb. Og da tenker jeg spesielt på et lyd og bilde, som er utrolig viktig for at vi skal ha en flotte samling. Hjertelig takk igjen, Inger. Det har vært en velsignelse for oss at du har vært her. Lykke til og Guds velsignelse videre. Og så må vi takke en Bjarte Rydland, som har vært sjef denne uka her. Hei! Da synes jeg det passer utrolig flott at vi kan få avslutte en samling her med å reise oss og synge. Så vi kjenner selv godt inni at Gud er så glad i oss at han ikke greier å holde øynene fra oss. Og få lov å gå ut av den samlingen her og få vite det. Hjertelig takk for nå. Så glad i meg at han kan ikke holde øynene fra meg. Dag eller natt, aldri forlatt, han bevarer meg. Jeg som blir trygg, for han med meg hjem, alt som skjer meg. Der hvor jeg går, sitter
røst.